du kjenner Linda Blair fra, du hørte den filmen Fjolsefjells, nei jeg mener Eksorsisten. Fy faen. Du skjønner vel også å stå på flaska her, du ser vel det? Backstreet Girls. Den her er suksess på stort sett overalt. Det er sånn koronasjekker, det er sånn du sjekker damer under korona da. Du klår på litt avstand. Jeg har prøvd å bare vise én finger med den, men det er vanskelig da. Man lager interessant erotisk film da, du kan fjerne noen av nere folk også. Hei, hold opp da. Ja. Å, sto på jo. Oi, faen. Hallo, jeg er ikke. Å, føler meg jævlig pressa nå for tiden. Blir strøken til slutt da. Ja. Ta meg, du fettskjørs. Det var jo bare sånn, kommer bare inn i svart-hvit eller noe.